Johnson, 29 år, født i Ungarn. Må det alltid en krig til for at høyre menneskelige verdier bringes frem i en samfunn som fatter det målestokk? Nettopp det som gjør at vi snakker, laver film, skriver, for å oppnå, kultivere disse egenskapene uten vold, krig. Da kommer man ikke utenom en underlig provokasjon. Det blir da en moralsk spørsmål om man skal utøve den. Dessuten er det spørsmål om hvis man kommet så langt, ikke samfunnet hindrer i dette. På grunn av det man forfekter, blir ferdig for det bestående. Altså er friheten syvende sist er bare en illusjon. Vårt samfunn som vi ser som et faktum i dag, ikke tjener inspirasjon for de andre. Men det burde gjøre, fordi vi står like langt fra alt som heter krig. Det finnes ikke vilje til å prøve nye alternativer, selv om man gir avkall en del økonomiske gode. There is no need for us to go anywhere and fight for democracy. We're working for our liberation. And it's going to be in this country. It's going to be in this country. And what we're going to say across this country, from Muhammad Ali to the little black boy in Cordoza High School, hell no, we won't go. Samtidigt som vi talar om bristen på kommunikation mellan människor så lider vi av vad man kunde kalla för överkommunikation. Det begränsade sociala experiment är inte Norges form. Men detta betyder inte att ändring inte kan finna sted. Bara att det ofta vill ske i landsmålestock och blir legitimerat vid hänvisning till utlandet. Snarere enn ved henvisning til vellykket eksperimenter innenlands. Norge, et imitatorland, i stedet for et initiatorland. I stedet for å fastlegge målene nøyaktig og gi de angjeldende størst mulig frihet i valg av fremgangsmåte, blir fremgangsmåten fastlagt i detaljer, mens de store mål forblir ubestemt. Herr president. Herr president. President. Herr president. President.
Jeg tillater meg herved å stille industriministeren følgende spørsmål. Den 24. januar i år merket folk i Askim Mysen-distriktet en sterk usmak på drikkevannet som kommer fra Glomma. Hvilke tiltak blir i dag satt i verk for å hindre at drikkevannet ved et uheld blir forurenset eller forgiftet? Ja, det er viktig. Jeg synes det er veldig viktig. Det er mange forhold som spiller inn, men jeg synes det er veldig viktig at vi deltar i hele, altså. Child is born in the ghetto.